Hejsan och hoppsan, Mikael här och ja, välkommen till en Black Ops 2 Zombies. Nu vet jag inte egentligen om jag är jam, liksom om jag är jam från syden eller inte. Jag är inte helt säker, men jag ska egentligen vara jam. Så jag gör egentligen här bara på safety hvis jag inte kommer hem. Så ja, men jag ska spela lite zombies på Nuketown och vi ska pröva att hålla bara i första rummet här, alltså inte öppna några dörrar. Och se hur länge vi häll ut. Så jag ska egentligen börja med en gång och köpa mig en byte. Det första jag ska göra är att byta till default här. Vi kör här då. Om det kommer någon quick draw egentligen. För jag ska köpa quick draw. Jag ska hälla ut så länge som möjligt, alltså jag vill ha quick draw, men om den hur den hamnar är jag lite osäker på. Fick en gmail till att jag fick en subscriber på vloggkanalen min. Men det är inte så skojigt att skryta av, men... Ja, där fick vi den. Gå ner då, gå ner där. Sån vet jag. But where's the zombies at? Ja, vi får lite points här då. Så jag får tak i mig en... Sån kan jag ta. M4, nej M... Sån den här. En M14. M14! Jag kan egentligen bara bruka upp ammo för det. Kan jag. Fyra där, jag visste att han kom till att dö. Där vet jag, där kom den, då han dö. Då har vi bara M14 igen. Så ska vi hälla ut så länge som möjligt, och ja. Vi satsar på att vi helvete lytter den i hvert fall, så ser vi om jeg kutter dem opp i to episoder. Det spørs hvor lenge helvete da. Så jeg lytter litt av stund, så kutter jeg opp i to episoder, og laster opp i to episoder i stedet for en. Og så videre og sånn da. Men det spørs absolutt hvor mye jeg helvete. Så nå skal vi skyte en gang, og knife. Det får jeg meldinger på Sky, nei, hva heter det? Steam. Men jeg kan ikke kjøpe dem, fordi jeg har ikke noen PC kjem til. For da bruker jeg PC-skjermen min enda til å spille på. Jeg synes den er litt bedre å spille på. Enn til store skjermen mine, så 32-tommeren. Så jeg gleder meg til, hvis jeg skal kjøpe meg en, ja, skal vi kjøpe meg, men... Jeg vet ikke hvor mye jeg prioriterer det, for jeg tror jeg skal prioritere å kjøpe meg eller en Blue Snowball. Jeg har ikke så veldig mye poeng, så jeg tror ikke jeg tar Blue Yeti. Det blir litt sånn, ja, det blir litt for mye peng til meg, for jeg har ikke så mye peng. Jeg har peng, men jeg orker ikke å bruke opp alt, liksom, på det. Men jeg kan egentlig, hvis ikke jeg får maks ammo innen runde 5, så skal jeg kjøpe noe Olympia. Så, ja, skal vi se her da. Det var ikke en zombie, nei. Jeg begynte å lure. Det var en... Ok, der det var en. Da skal vi skyte dem to ganger i... Brystet, og han var litt nærme meg, klart. Også knife, så vi får mest mulig points. Jeg ellers er ikke så veldig mye om pointsen nå, men nå er det jo bare om å drepe. Der får vi en ting til, ja. Det er supert å satse ut på at den kommer innen min rekkevidde uten å åpne noen døre. Hvor kommer han der, ja? Havna vi innpå her, eller havna vi? Nei, faen, det var noe bakom. Jeg vet ikke hva det der ble, men... Wow. Det er bra. Det. Den havna baki der, tror jeg. Eller så havna den her. Vi får nå se. Det senere, kaller det om jeg får en ting. Knife. Ja, du skyter den. Ja, jeg vet hvordan vaksen var, så jeg tror jeg kjøper den her. Det har ikke kommet med her, nei, da kom vi baki der, ja. Det er en mulighet for å se hva det kommer med. Står vel, vet du hva det står her, da? Fordi... Her, hvor er det nye, da? Skal være baki der, i hvert fall skal det være en. Helt bakerst spawn der. Ok, det er to for å drepe en. I brystet. Sånn. Nei, jeg må skytte dem. Så...
Nei, jeg kan ikke ta en gang i øvre bryst, så får jeg den dø. I øvre bryst, faktisk. Faktisk. Veldig praktisk. Herlig. De dør jo som bare fluer. Headshot, bitch. Die, bra. Oi, dæven, der kom den. Ja, vi tar den. Så får vi litt fortgang i episoderne. Nei, i rundene. Episoderne, se. Der kom den buss. Men det er det den bussen? Så. Får jeg, er jeg sikker på at jeg ikke har fått den? Nei, jeg får ikke se. I can't see, bro. Nei. I want to see hva som kom. Ah, ja, vi får... oi, det var en ting. Ja, ah, det var en ting der. Det var en ting der. Double points. Double points. Where are you at? Det bruker alltid å komme noen fort der, men det gjorde jeg den gangen her. Det er dumt at jeg ikke er slight of hand, fordi det har vært mye bedre våpen her. Oi. You didn't die, bro. Just so you know it. Jeg tror jeg tar frem den her, så jeg får litt... oi, sånn. Hahaha. Det er det som jeg liker med den her, det er den... kan dra fort, liksom, men... det M14 gjør. Så... kjø. Det er ingen her? Nei, det var ingen her. Da tror jeg vi skal kaste en sånn en der. Nei, yes, jeg klarte det. Skjø, det er veldig bra våpen her, ser jeg. Det, jeg kan jo åpne, det kan jeg. Nei, faen, jeg kan ikke åpne noen, nei, jeg kan ikke. Det lurer jeg på om, ja... kan jeg åpne midten? Det blir jo som en dør, da. Hvis jeg ikke skal åpne, hvis jeg skal helle meg i midten. Så kan jeg åpne den, men hvis jeg skal ikke åpne noen dører, så kan jeg ikke åpne den. Så det er litt sånn, ja, hva skal du ta? Jeg kommer til å holde ut lenger hvis jeg åpner, for da har jeg jo masse, masse bra. Det var noe bortpå. I can see that drop, bro. I max ammo. Syra. Jeg vet ikke hva skal jeg åpne. Ja, jeg er litt skeptisk egentlig på om jeg skal gjøre det. Kaster jeg bare rett opp i været. Sjekker du inn havna? Fikk faktisk noen. Men om... om jeg skal gjøre det, jeg skal ikke ta den der inne. Nei, jeg vet ikke. Jeg må nesten bare bestemme. Det blir jo litt mer sunn... ah, nei. YOLO. Jeg gjorde det. Vi skal bytte ut den her, og så kjøper vi den AK-74U. Da vet du. Det blir kanskje... kanskje noen synes det var litt dumt av meg, men... tja, vi får se. Men vi skal bruke den her så mye som mulig nå, så vi får brukt opp ammoen på den. Aimbot! Jo, du døde. Der vet du, sånn. Herlig. Jeg elsker aimboten her, ass. Det er en jævlig bra aimbot, da. En sjukt bra aimbot, egentlig. De dør ganske fort, men jeg er hvis jeg skyter dem i høvdet, da, men... det er liksom i høvdet, da. Må jeg skyte dem i. Så... ellers så må jeg bruke et helt magasin på den. Ser det ut sånn. Men om kommer de der nå, ja. Kjem ingen bak meg hytte enda.
Hvor du vært av den der crawler? Ok. Headshot, bjørts. Ok. Vi skal sjøke litt mer avmåkning her. Og så tror jeg skal... Ja, vi får se hvordan det blir. Jeg skal kjøpe meg galvanøkelse, tror jeg. Det er 60 til det. Ja, vi får se. Jeg fikk litt kjøp igjen. Wow, wow, wow. You need to die, bro. Det er ikke. Nei! Ja. Yeah. Skal prøve å bruke den litt lenger. Men det skjøt ut som det... Oh, shit. Det fungerer. Jeg må skru opp sensoren. Så 13, jeg liker 13 på zombies. For det som er med assisten, den går så veldig mye etter. At ødelegger egentlig. Så. Der ja. Så. Det. Ikke en max ammo, tror jeg. Yes, det gjorde vi. Ok, det var bra vi ikke drept meg. Eller downa meg. Bra. Fenninger bak meg, ja. Ok, jeg tror jeg skal bruke inn M14 på M-sisten her, så... Get ready to die, bros. Her, ja. Supert. Da tror jeg vi kan kjøpe oss den her, kanskje. Jævla med, boss. Jeg tror det kanskje, jeg vet ikke om det er one hit kill lenger nå, men... Jeg er det for sånn. Sorry at jeg er litt vondt i halsen. Du ser ikke, jeg skal bare dvang ned. Jeg vet ikke, sånn. Det har vært bedre i halsen. Ja, nå kommer du der, ja, men ikke med en gang. Den spawner ganske fort bort på her, så... Det er one hit, ja. Herlig. Bra. Kjem du der? I love this knife! Oi, sånn. Der kom det noen par flere enn jeg hadde tenkt. Oi. Fuck off. Og du skal det... Åh, skal vi se. Der var nyken. Der bortpå. Jeg så deg. I did see it. Nei! Hvor du havna den? Havna den borta for den. Hæ? Åh, ja, det er jo perk location bakom her. Der bakom er den. Men... Ja, det er en opp der også, faen. Tenkte ikke jeg på. I didn't think about that. Så er det one hit kill, ja. Ja. Så vi jo knife dem så mye som mulig. Helt dem begynner å komme veldig mange. Sånn, der kom det ene. Max ammo. Wow. Nei, ikke drep meg. Don't kill me, don't kill me! Han kan jeg knife. Satser på at det ikke kommer noen her. Jo, det kom noen, men vi drept den. We did kill him. Kjusha. Kjusha, det blir masse, skal vi se. De er jo ganske mange egentlig, men det å få dem i rekke blir veldig vanskelig. Veldig vanskelig egentlig. Og jeg har en lade ikke, nei. Oi! Er de så powered? Powerful. Power. Men, ja.
Sier at vi ikke klarer å hjelpe lenger. Det går supert, dere. Fikk en mail til igjen. Oi, sånn, sorry. A little burp. Det er en knife igjen, ja. Jeg har jævlig lyst til å... Vent da, jeg skal bare skru på lydløs på telefonen her. Det er sånn, brim, brim. Herlig at det er en knife igjen. Jeg er til runde 16, kanskje? Nei, vet du faen. 12, kanskje? Nei, vet du faen. Jeg kan google, men... Da ble det nesten stekke. Knife. Knife. Nei, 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 nei. Fuck off, fuck off. Fuck off, fuck off. Nei. Fuck! Jeg visste jeg kom til å døve egentlig der. Det var jævlig risky av meg. Jeg vil ha en insta-kill. Så fikk ikke jeg med meg hvor de navnet han. Dø. Fuck off. Jeg tror det er bare crawler igjen. Skal vi se. Kjøper vi oss en sånn igjen. Legg den av, faen. Ja, vi har den inne, ja. Skal vi se. Da tror jeg egentlig jeg skal kjøpe meg litt... Claymores. Det er ikke noe. Var det noe mer perk som kom inn her? Eller... Kom den gjort på her? Nei. Den så ikke ut som den gjorde det. Det var da, så dumt da. De kommer alle plassene utenom der jeg er, ja. Hva er du? Jeg finner ikke den. I didn't find you, bro. Så jeg tror vi skal begynne å... Der er speed cola oppe. Faen, speed cola. Glemte å gå opp her. Nope, it didn't work. Gå inn der, og så gå inn vinduet, og så kjøper jeg, og så går jeg ut igjen. YOLO. Vi ser, hvor er det med henne? Where are you at, zombies? Er det one hit kill henne? Ja. It is. Vi ser, der var den. Kom den etter meg, men... Dør, pass, fy faen. Det var jævlig dårlig av meg. Ufattelig dårlig av meg. Skal vi se. Her kommer den. Nei. My PS3 clicked. Yeah. Sånn skjer. PS3-en min klikket. Jeg vet ikke hvorfor den gjør noe en gang. Som dere ser i bakgrunnen, så ser dere at det er helt stoppet. Jeg gjør ingenting. Det er helt klikk. Jeg kan hjelpe med kontrolleren, hvis dere hører. Men det skjer ingenting. Jeg trykker på PS-knappen, men nei. Så, da ble det to episoder av den her. Fordi jeg kuttet den opp i 10 minutter, og så ble det en på 8 minutter. Ja. Da tror jeg egentlig vi snakkes. Og neste episode, neste video er vel når jeg er hjem. Og jeg håper dere har likt vloggene mine fra syden. Så ja. Da håper jeg vi snakkes. Mykkelse. Over og ut.